Vet du att det är en healer-funktion? Det er ikke rett foran her, Svein. Du må gå nok her nå. Hjelp meg, Svein. Du løper veldig vekk. Jeg går på samme. Jeg tror de har brukt Source Engine for å lage... Det skulle være... Jeg tror jeg brukt SDK for å lage... Svein, jeg sabotasjer. Jeg tror jeg brukt SDK til å lage et prøve. Jeg tror jeg brukt Source Development Kit for å lage et prøve. Det går mot meg også. Jeg tror jeg brukte septic kit for å lage det. Welcome to the overground. Koster seg. Kan dere midt på banen en gen midt på gresten her? Jeg vil ha det. Du kan ta den heksen inn i greiene. Er det meg eller Red Dead Redemption? Jeg har... Nei! Ja, men det er det beste... Tenk så bra det er å healing her, da. Jeg får den helt bak. Kan ta... Vet du hva, du kan bare ta healet her. Ja, healet det. Ja, du mister i size nummer 13. Nei, jeg vet det. Det er derfor jeg sa det. Nå er det de! Ja, du har gjort skyen. Du kunne bare holdt deg der sånn at du ikke får tukke deg da. Ja, men jeg hadde... Du, han sabotasje en hook. Mens killen løp etter meg rett forbi skyen. Nei! Sykt dårlig! Ei, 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 urgent! Åh, nei! Han går for dere. Han går for dere, så bare stikk dem inn. Bye, bye! Nei, Sean! Nei, nei! Sean! Hva gjorde... At du nesten ikke kom der ut av seg. Hvor er du kjæring, da? Ta inn, håper du bare ender å komme uten BT. Jeg har ikke... Jeg hadde det! Ikke spilt der for så lenge. Benjamin! Hei, sorry. Hei! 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 Sorry, bro. Stakk han? Nei, han kom med! Jeg må bare stikke, han kan cage. Ja, det er pussy. Ja. Hvor er du? Anders. Jeg tok chance to escape. Kommer du deg ut? Svein! Kommer du deg ut? Å, herregud! Benjamin! Benjamin! Hey, David King! Hvor er du? Du killer skjegg! David King! Where are you? David! Du har klappet på ryggen, bro!
kroppen. På kuken! Kroppen på kuken! Svett på den ryggen her nå, bro. Smør du utover hele ryggen nå? Ja, smør vi ryggen nå. Jeg klopper deg for at du er så flink, ass. Skal jeg benke deg etterpå, eller vil du benke meg først? Jeg benker deg først, ass. Du kan benke meg alle samtidig. Hey, David Kim. Hva er det du spør her? Nei, den er sånn der i... Happy birthday. Kjøtt adrenaline også. Hvor er det der, Totem? Hun stakk fra meg. Hun stakk fra meg. Jeg tror vi klarer det her nå. Selv om han skal klare det. Det er ikke ens... Nei, gå mot. Sjekk. Gå ut på en sinne som ikke er pallet. Gå tilbake. Hun går inn, hun går inn, hun går inn. Hvor ble du, bro? Jeg er langt oppe. Jeg er på mosen av vann. Åh, du er ikke noe! Jeg blir annet mye enn jeg. Veldig. I don't know where I am. Oh my god. Det er ikke noe.